Ja, riktig god fredagskveld og velkommen til en direktesending ifra Kaffebloggen, som vi tjuvstarter litt med, fordi at jeg har erfart at det tar fra 2 til 5 minutter før abonnentene får melding om at det der er startet en direkte stream. Men det var nå den første seeren på plass allerede, så velkommen til Kaffebloggen direkte på denne fredagen. Ja, jeg kommer jo som vanlig til å besvare alle spørsmål og sånt som kommer inn i direkte chatten. Heisan sier, jeg må se til det kommer opp på den store skjermen, Mr. Pronob 7. Heisan, ja, kjekt å se deg også her. Jeg tror ikke du har vært på Kaffebloggen før. Kan man si, på onsdag så prøvde jeg jo å avslutte Kaffebloggen før Dagsrevyen, men det lyktes ikke. Så jeg tenkte jeg skulle gjenfortelle den historien fra onsdagens direktesending. Som de som har fulgt Kaffebloggen lenge, så var vi radiopirater. Vi sendte piratradio, ja, mye på 70-tallet også, men spesielt aktive var vi på 80- og 81-tallet. Altså 1981, da var vi superaktive på piratradio. Og det førte jo til at NRK-monopolet ble opphevet. Altså, for de som er jo unge, og det er jo en del unge nå som har begynt å se Kaffebloggen, så er vel sånn så NRK-monopolet nesten umulig å forstå, vil jeg tro. Men det var sånn at det var en kanal på radio, det var NRK, og det var ikke flere kanaler, det var en NRK-kanal, det var det som var på radio. Og de sendte stort sett klassisk musikk og fiskerinyheter og børsmeldinger og av og til litt nyheter og en sjelden gang et eller annet du gadd å høre på. Du satt hele uken og gledet deg til ønskekonserten hver mandag. Det var en time hvor de spilte musikk. Men det også var jo lidelse, for at den begynte med først en 3-4 barneplater, så kom det sånn klassisk musikk, og så kom det minst 2 kristne sanger, før de kom med populær musikken. Jeg tror ikke de noensinne har spilt Beatles på ønskekonserten. Nei, når NRK snakket om populær musikk, så var det sånn så gluntan. Langs hver en vei finnes alltid nye stier. Jeg er på vandring. Vandring er min venn. Ja, det var veldig improvisert. Tusenvis med salmer, ja. Ja, de hadde tusenvis med salmer på NRK før i tider. Det var jo derfor Ove, som er med nå, og Knut, som også er med nå, men jeg startet piratsendinger med, altså jeg startet vel egentlig første da, for jeg sendte mye piratradio på hele 70-tallet, uten at noen egentlig heftet seg noe særlig med det, for det var ikke noe særlig. Det var sånn, satt jeg på walkie-talkien, og ja, dere ser unge, vet ikke engang hva det er, tror jeg, men det tilsvarer omtrent sånn internetchat. Du satt med små radiosender og sånn, ropte på folk på Kanal 3 og lurte på om det var noen som hadde lyst til å snakke. Og til slutt så kunne det være en svær gjeng som satt og snakket. Det kunne være veldig hyggelig av og til, og så var det noen sabotører som satt og trykte og ødela. Og, ja. En ting som ikke eksisterer lenger, men sånn, mer eller mindre likt chat på internett i dag, det er vel internett på chatten som erstatter det vi gjorde på walkie-talkie-båndet i gamle dager.
Så der annonserte vi jo da sånn av og til midt på natten at vi hadde lyst til å spille litt musikk. Eller det var ofte en som het Foxy, en som bodde oppe på Ulland. Hun hadde samme musikksmaken som jeg, så på kvelden så spurte hun, kan ikke du spille den plata for meg? Jo, så slo jeg på senderen og spilte den plata. Mens han organiserte piratsendinger, så hadde programleder og innhold og sånt, det startet vel først på høsten i 80. Og vi holdt på ganske lenge, og ja, jeg ble jo tatt for en av de sendingene. Pedersen, han også begynte jo å sende sånn litt senere da på høsten. Og han fikk bygd seg en veldig kraftig sender, det var han som drev Vigo, så bygde den. Det har vel egentlig vært en hemmelighet. Men det var han som bygde den senderen, og den var jo ganske kraftig da. Pedersen, han gjorde en stor tabbe. Han slo på senderen tidlig på ettermiddagen, og så hysj, sier Norsk Fergeradio. Nei, jo, det der er historie. Jeg kan bruke navnene nå, men jeg synes det er ikke noe farlig. Men du kan si Olme, politiet og Televerket var ganske Olme den gangen. De lurte veldig mye hvem som hadde bygd den senderen til Pedersen. Men jeg må jo fortelle historien om hvordan han gjorde med den senderen da. Han slo han på og lot han stå på og sendte NRK sitt program fra tidlig på kvelden. Sendte NRK, for da tenkte han at da er det ingen som tror at det er en piratsender, så da kan jeg dra rundt i distriktet og finne ut hvor langt den rekker. Og det var jo ganske langt ifra blokket i Pøllan, høyt oppe med antenner på taget der og greier, så han hørte jo langt nede ved jæren. Når klokka ble sånn litt over midnatt når NRK ga seg, så begynte han med sitt eget program. Det han ikke visste, det var at han der var Kjell Riskel i Televerkets monitortjeneste, han som kjørte peilebilen. Han trodde det var noe feil på NRK-sender. Han forstod ikke det at NRK sendte på den frekvensen. Så han hadde brukt masse tid på feilsøket. Hva i verden er det som skjer? Hva er NRK på denne frekvensen? Han forstod det ikke. Og så plutselig så hører han stemmen til Pedersen. Da ringte han til politiet og bestilte aksjon mot Pedersen. Så det endte jo med at den senderen ble beslaglagt. Jeg har lagt ut opptak av den sendingen på Piratradioarkivet på YouTube. Det går an å søke etter den. Det er et historisk opptak. Han var den første som ble tatt da. Litt senere så, da kunne ikke jeg være med, det var når jeg hadde lagt senderen da, det var en ganske kraftig sender det også. Men altså, jeg jobbet jo på kinoen, jeg hadde arbeidshelg, så jeg kunne ikke være med, men altså, planen var jo da å sende direkte en hele helg fra Talje, og det ble jo gjort da. Det var Pedersen og Bjørnar og Øystein, han som dere kjenner som Bottolf på gamle Siddes Radio, piratradioopptak, og så han syke portøren, han, ja, han så var med og så svindlet RFM litt senere, han hette for noe, han... Ja, han som jobbet på sykehuset som portør, kanskje det var greit nok. Det var ikke noe kjekt menneske, for å si det mildt. Ja, dette er jo en ærlig blogg, må jeg få si det som ærlig. Nei, jeg sitter her og drikker på Steinberg sin alkohol, men siden det er fredag, og ikke har så veldig mange seere, så kanskje jeg skulle ta så bevilge meg å åpne en kruskampo. Men jeg har nå litt Steinberg igjen i
halvliterglasset mitt ennå, så vi får se. Nei, du vet, jeg drev og så sendte det der da ifra Talje, og da gikk jo Riskelen fullstendig amok. Han kjørte rundt og peilte og peilte og fant ingenting. Han fant ikke en eneste pirat. Det var ikke... Alt endte opp i vannkanten. Så han fant ut at disse sender ikke fra Stavanger, de sender fra en øy. Og hva gjør galningen? Det har jo sendt i over 24 timer, da, så sendingen har vært ganske lenge. Men sånn langt ut på lørdags ettermiddag, da rekvirerer han et redningshelikopter, en Sea King. Dere vet jo hva det koster å holde de i luften, så det er ikke akkurat billig da. En Sea King for å ta radiopirater. Og ja, plutselig så lander det en Sea King foran hytter på Talje, der han sykehusportøren, Bortolf, Eddie og Pedersen sendte ifra, landet der plutselig. Så da tar en av de senderen og springer ut på andre siden av huset og hiver han i brønnen. Og så kommer Riskelen og Polti og det hele, og vet, platespillere med alt det de har spilt og sånt, det er det jo, men senderen er vekke. Så de blir jo trua med både det ene og det andre hvis de ikke finner senderen, og hvem av de som sprakk til slutt, det husker jeg ikke, men det var en som innrømte hvor senderen var gjemt, og... Jeg tror ikke Rolf ser bloggen, Knut, jeg tror ikke det. Innrømte i hvert fall hvor sønneren var gjemt da. Ja, så var det på glattselle med de. Det var jo andre gangen folk havnet på glattselle for å kjempe for ytringsfrihet. Jeg glemte vel meg selv. Nei, det var jo tredje gangen folk havnet på glattselle. Jeg glemte faktisk meg selv. Det var jo mye tidligere, det. Årsaken til at jeg glemte det, det var jo egentlig ikke en piratsending en gang det jeg gjorde. Jeg holdt på med en reparasjon av en sender til en annen pirat. Holdt på så fiksa den, for det var noe som ustabilitet. Og jeg hadde vel egentlig fått det til da, for nå begynte den å bli ganske stabil og fin og lå på den frekvensen den skulle ligge på. Og så sovnet jeg. Det ble ikke sendt noen ting, det var bare en bærebølge som sto på. Og så våkne jeg med huset fullt av politifolk. Så jeg var vel den andre som ble arrestert. Så i rekkefølge så var de som ble arresterte da, det var første etter den sendingen hvor Riskelen ble forbannet på at han, etter han trodde det var feil på utstyret til Televerket. Da var det altså Pedersen, mor til Pedersen, en som heter Norman, som var sammen med mor til Pedersen, og så den lille puddelen Rita, ble også arrestert for piratsending. Satt i eget bur på politikammerset. Arresterer hunder for piratsending. Ja, ja. Jeg hadde sikkert ikke lyst til å være alene igjen i blokker, så for så vidt greit nok det, men i utgangspunktet med å arrestere folk på piratsending og legge det på glatt selv. Men det skjedde altså med meg også, og kan si at når huset var fullt i politi og mor meg våkna, jeg fikk jo sjokk. Etter det så begynte jeg virkelig å hate politi og hun også, altså for, altså når de... Altså, hun visste at jeg drev med piratsendinger, hun visste at jeg kjempte mot NRK-monopolet, og hadde ikke noe imot det. Ja, Riskel hadde gjort seg godt i Nord-Korea, ja. Enige med deg, Knut, i det. Enige med deg i det. Nei, altså...
Men sier om Riskele, men han var helt ekstreme. Men det var jo de tre gangene folk ble tatt da. Altså den siste så var det jo da på Talje, det var i juni, eller kan det ha vært meg? Hva tid er det de sender Melodi Grand Prix? Det var den helgen da var Melodi Grand Prix. Det var da de sendte på Talje i 1991. Det var også helt feil. 1981. Den dagen da var Melodi Grand Prix. Det var den dagen de hadde sendinger fra Talje. Det var noen som sier hei, det var april, sier Ove. I april, ok. Ja vel, da var det i april. Ja, da har vi fått tidfest av den. Etter det, så drev vi jo og sendte veldig mye fra hytter til Ove, fra Kjølvik. Vi kalte det for Ølvik. Etter de der opplevelsene så de hadde på Talje, så hadde vi jo helikoptervakt. Men du vet, alt vi sendte var jo innspilt på bånd. Så det var jo, skal man si, båndkjedelig. Nei, det var ikke det. Det var selvfølgelig spennende å sende, men du hadde jo egentlig ikke noe annet å gjøre på enn å passe på at båndet gikk til riktige tid, sånn at når du sa at klokka var 23, så var klokka 23 og sånt. Det var vel egentlig det som var viktig. Det var å passe på å spille av rett bånd til rett tid. Jeg vet, en gang så gikk det galt, og da ble Knut ganske sur, for dette del 2 av hans program kom ikke på luft, og før, ja, da kom noe i mudler, jeg husker ikke helt hvordan det var, men vi gjorde så godt med kundene, for du vet altså, vi trakk ikke alkoholfritt øl da inne på Kjølvik, vi gjorde ikke det, vi satt der og spilte av bånd, og vi drakk, Cruz Campo drakk vi heller ikke, for det fantes ikke, vi drakk tøvpils. Last opp hele Riskafjord med masse kasser med øl, og drog inn til Kjølvik og omdøpte stedet til Ølvik, sendested for Siddes Radio, Piratradio, høsten 1981. Og det var veldig, veldig mange programmer. Ja, vi sendte direkte intervju med på Våken, ja, vi hadde noe direkte også, ja. Men hovedtyngden var jo innspilt på bånd på forhånd. Og så hadde vi helikoptervakt ute, og ja, det skjedde jo ingenting da. Sånn. Sendte jo hver helg i mange uker. NRK til og med annonserte sendingene. Knut, han var jo på NRK-lokalen, han ble intervjuet og fortalte hva tid vi skulle sende neste gang, og hva vi skulle sende, og han hørtes veldig sur ut, han der, han er reporteren. Ja, men det er jo ulovlig det dere gjør. Nei, forsvarte NRK-monopolet, jobben sin rett og slett. Nei, det var en løyen tid, det var en kjekke tid. Det er synd at det er så få som ser på denne direkte sendingen og også får med seg denne kjekke historien, men det blir jo lagret som en fil, så kanskje noen ser på det ettertid, kan jo håpe det. Jeg tror ikke fredag er den rette dagen for direkte sendinger. Onsdag var det mye. Hva med mandag og onsdag, eller mandag og torsdag, jeg vet ikke helt. Ja, det ble kjøpt en øl i kassesvis, så det kan du også se hvis du søker etter på Ove. Jeg vil ikke like den videoen på din konto, Ove, eller bare på en av mine kontoer. Mine kontoer er jo så fullstendig uoversiktige, men det er i hvert fall en video av oppsetting av piratsenderantenne på Kjølvik, så viser det om å komme bærende på ølkasser. Den er litt morsom. Ja, hva var det med snakket om egentlig. Nå begynner jeg å spore litt av. Skulle nesten tro at jeg hadde åpnet en Cruz Campo, men det har jeg ikke gjort. Jeg har fremdeles litt sånn sinn igjen i mitt halvliter glass.
Men jeg må si, jeg begynner å bli så øltyst at jeg lurer på om jeg skal blande ut litt. Rett og slett. Blanding med litt alkoholfritt og litt alkoholøl. Det gjør jeg mye av om sommeren, for det at om sommeren så er det jo så varmt at du må jo drikke hele veien. Hvis du drikker vatten, så får jeg i hvert fall veldig vondt i magen av å drikke mye vatten. Og hvis jeg drikker veldig mye øl, så kan til og med jeg bli full. Det skal noe mye te, da. Men hvis jeg drikker veldig mye øl, så ja, jeg blir usakelig, rett og slett. Ikke sånn kranglete, men jeg liker ikke det. Så da blander jeg ut ølet med 50-50 av de to. Sånn halvparten av den og halvparten av den. Da blir det, ja, jeg må jo vise den skikkelig, sånn. Halvparten av hver av de to. Da blir ølet halvparten så sterkt, og du kan drikke halvparten eller dobbelt så mye uten å bli full. Før så lagte Kruskampo en sånn mellomsterke øl, så jeg likte voldsomt godt, men den har de sluttet å lage. Knut sier han tipper søndag, mandag, tirsdag er gode, og onsdag, torsdag. Fredag er selvsagt lørdag. Ja, men da har du jo alle dagene i uka da. Og jeg prøvde jo å ha direkte hver dag en stund, men jeg, altså, jeg kan jo bullshit prate i timesvis. Jeg er vel kjent som den kanskje største bullshit-prateren som finnes. Jeg husker en gang når vi satt på natten på RFM, så kom det sånn strømmer ut. Så forsvant jo hele sendingen av luft, for det var jo ikke strøm. Men jeg så jo at det var lys i det der grensesnittet. Så jeg hadde lyst til å fortelle folk at det var problemer med strømmen i Haugesunds gate. Så jeg fant frem en batteridreven mikser som jeg brukte når jeg var ute på utendørsreportasjer. Og koblet mikrofonen til den, og koblet ifra hovedmikseren ifra grensesnittet, og koblet den litle bærbare batteridrevne mikseren med en enormt lang batterikapasitet for øvrig til grensesnittet. Jeg tror klokka var cirka 3:30 om natten når strømmen forsvant. Og jeg kom på lufta da. Jeg hører via en batteridreven radio at det funker at jeg er på lufta, og beklager problemet og sier at vi har ikke strøm her i studio. Jeg kan ikke sende musikk nå, så jeg bare beklager meg, men jeg venter på strømmen. Men jeg kan jo begynne å fortelle en liten historie, og så begynte jeg å fortelle en historie, og så varte det og rakk i sikkert en time, så sier jeg, ja. Nei, nå har jeg bablet mer enn nok, jeg vet ikke om det er noen som kan tørre på dette. Men det er jo på grunn av at vi har strømbrudd her i studio, og nei, nå tror jeg at jeg slutter av. Vi bare venter på strømmen, og dere som ligger og hører på bærebølgen, dere får jo høre hva tid det kommer musikk tilbake igjen på denne frekvensen, for det er ikke strøm i det hele tatt her i Østre bydel, det er et alvorlig strømbrudd. Og så ringer telefonen. Tar jeg den da? Ja, sier jeg at du er direkte på luft. Nei, det er du ikke, sier jeg, for det er du jo ikke tilkoblet. For jeg har jo koblet ifra hovedkontrollen, eller hovedmiksepulten, så du er ikke direkte på luft. Men nå skal jeg ta av røyret, og så tar jeg av røyret, og så er det toppen der. Du må ikke slutte nå, sier toppen, du må bare fortsette å snakke. Ja, det var jo kjempeinteressant.
Ja, så sier jeg at Toppen ringte nettopp og sa at jeg måtte ikke slutte å snakke nå, for det var kjempeinteressant, sa han. Ja, så fortsatte jeg å bable, og i løpet av en offline media. I løpet av en halvtime, tre kvarter til, så kom strømmen tilbake, og da sier jeg, nå blir det bare en liten pause mens jeg kobler fra dette her improviserte utstyret og kobler tilbake hovedkontrollen, hovedmikseren til grensesnittet, så jeg er tilbake i løpet av mindre enn et minutt, og kom da med en sånn American Rock and Roll FM Living on a Prayer. Dere husker den der, en sånn RFM The Station Where Rock and Roll Lives. Og så, ja, vi beklager at vi har hatt et strømbrudd her i studio, men jeg har nå sått og bablet her i nesten tre timer, alt i alt, er det vel, eller hva det måtte være, jeg husker ikke helt. Men nå skal vi ha musikk, og så fortsatte vi med musikk. Så jeg har vel satt sånn en bablerekord, og jeg kan bable, men om det er så interessant å høre på, det er jo en annen sak. Toppen mente jo at det var det, da. Nei, det smakte bedre med øl med litt alkohol i. Jeg må tross alt innrømme det. Men for alle så har tilgang til dette i Spania, det er min anbefaling av alkoholfritt øl. Og så, som sagt, så er det ikke helt alkoholfritt. Det er 0,9%, og det er vel det som gjør at det fremdeles smaker som øl. Rekorder er alltid interessant, sier Knut. Ja. Vet du at det er litt synd? På grunn av at det var strømbrudd. Du vet, vi hadde jo loggentjenesten der på RFM. Men på grunn av strømbruddet så stoppte jo loggen, så jeg har jo ikke fått hørt det der. Toppen sa det var enormt bra, det er vel bare det jeg vet. Men ja, jeg hørte aldri noe mer. Du vet, vi hadde ikke noen sånne chattefelt som vi har nå. Tenk hvis vi hadde hatt det når vi drev radio, at folk kunne komme med direkte meldinger og sånt. De kan jo det i dag, de bruker bare sånn hashtag. Og det går jo an å gjøre noe også. Nå skal jeg se, er det kommet noe nytt på hashtaggen kaffebloggen? Nei. Det siste som står på hashtaggen kaffebloggen, det er at kaffebloggen har direkte sending i dag klokken 18. Og det er jo den dere ser på akkurat nå. Hashtag på Twitter, altså. Og så var det en som spurte om jeg kunne bruke hashtag på kaffebloggen på Instagram. Det er klart at det går an å bruke hashtaggen Instagram. Like mange seere og lyttere den gang som nå, Knut. Nei, du vet, husk på den gangen så var det mye mindre konkurranse enn hva det er nå, som hadde nok en del flere lyttere på RFM enn hva vi har nå på kaffebloggen, altså det. Mye er det nå, skal vi se, fire stykker, det er ikke så gale det jeg har forsøkt. Men her på onsdag så tror jeg det var 11, så onsdag er nok en bedre dag for direkte sendinger. Jeg skal tenke litt på hva som kan være en god dag for direkte sending. Da på, rett og slett bare skal se når vi tar inn på mandag klokka 18. Så kan vi utvikle litt hvert. Ja, RFM hadde masse lyttere, ja. Enormt mange lyttere. Husker du når dere stoppte sendingen? Når vi var på fjellet med Odd Jørgen? Nei, altså, det er sånn. Det er sånn hendelser. Sendt er sendt. Kanskje. Altså, ikke sant. Sånn Steinfeld sa.
Jeg hører ikke regien, denne sendingen er en skandale. Nei, sendt. Det er ikke noe å gjøre med det. Var det Henry som stoppte sendingen? Ok. Ja. Ja, det var trist det som skjedde med Henry da. Han var jo på vei til Norge, han. Jeg vil ikke fortelle den historien når folk ser på. For han er rett og slett for trist. Men det endte i hvert fall opp med at han døde ensom i Paris. Og jeg så en nekrolog som sønnen hadde skrevet, ellers hadde jeg ikke visst det engang. Nei, jeg vil ikke snakke om det, jeg blir bare trist av det, det er sånn en for jævlig trist historie. Jeg synes jo at disse ansvarlige er jo en hovedsak, han der er Bjørn Egeland, Bjørnar X og Thor Jåsen. Det er disse ansvarlige for det. Ja, jeg husker hva det skjedde, Knut. Dere hadde omvisning i studio, og visste ikke at det ble sendt derifra, så derfor ringte jo ifra fjelltoppen, ifra mobiltelefonen til Jørgen og sier, hva i verden er dere gjør med sendingen? Og så kom han jo i gang igjen da. Nei, da, sendt. Det er ikke noe å klage på det. Akkurat alle mine dårlige kaffeblogger og elendige videoer og sånt, det er ikke noe jeg fester seg opp i. Prøv å gjøre det bedre neste gang. Ja, jeg oppdagte det veldig raskt, selvfølgelig. Jeg hadde jo hovedansvaret for teknikken. Jeg hadde alltid en propp i øret. Så jeg hørte på sendingen hele veien, bortsett fra når jeg sov. Og til og med når jeg sov også, for det hadde jeg han på enormt svagt. Så jeg klarte å sove til det. Men hvis det var en teknisk feil, da våkna jeg. Og det hendte jo av og til da. Hva for det er bare tre som ser på, Ove? Jeg vet ikke. Jeg tror det må være at det er feil sendetid, at det at folk ikke bare drikker alkoholfritt øl. Jeg har gjort det i hele dag, ikke nå, men nå har jeg også hevet meg på kruskampen. Så det er vel det at folk har lyst til å drikke øl de også. Men jeg har ikke tatt mange slurkene da, men det er fredagskveld, det er vel gjerne noe med det. Ja, det er Knut og Ove som har kuppet bloggen. Men det er en tredje sider som jeg ikke vet hvem er. Live klokka 17, hva mener du, Ove? Live klokka 17, den tok jeg ikke. Hvis du tenker på premieren klokka 17, så var det faktisk oppe i 11 stykker som så på han på det meste, så det var ikke et dårlig tall. Jeg tror fredag er feil dag. Onsdagen var bra. Kanskje jeg prøver igjen på mandag, jeg prøver igjen på mandag klokka 18 med direkte sending. Og så har jeg med eget sterkt vurdert å kjøpe en sånn PC på Carrefour. Og det tar jo litt tid for meg til å se en gammel mann og sette meg inn i all slags, men det er jo et program som brukes til direkte sendinger. Jeg ser Jan Sverre har brukt det. Vi har et rom på andre siden av veggen der. Ove har sett det. Det er egentlig et PC-rom som etter at PC-ene ble så små, så står det egentlig bare som en sånn lager for ting vi enda ikke har kastet, ting vi enda ikke har fått ned i kjelleren, ting som ikke har så mye verdi. Blant annet et par
PC-er som aldri kommer til å bli brukt igjen. Tror ikke det noe sensitivt innhold på harddisken en gang, så kan vel egentlig bare sette de bort på resirkuleringsplassen, så kan folk ta de og bruke deler hvis de har lyst på det. Pleier det ganske populært. Det setter du bort noe på resirkuleringsplassen, så der vi hadde søppelkunsten, så forsvinner det ganske fort som regel da. Og hvis de ikke gjør det, så fjerner båsfolkene det dagen etterpå. Så kan vel bli kvitt litt, og så får jeg satt opp et studio der jeg har en greenscreen, så jeg har jo egentlig det jeg trenger, bortsett fra denne PC-en og programmet på den PC-en. Så så gjerne for meg også, altså, for meg ville det vært en ideell sendetid for en kaffeblogg. Og en kaffeblogg. Direkte klokka 15 hver dag. For det er midt i siesten. Da har man vært ute og gjort det som skal gjøres på formiddags. For sender du direkte, så tar du klippene like så godt fra YouTube, så du tar dem fra harddisken, så du tar dem fra hvor som helst. Og så sitter du og annonserer og sier at ja, og nå har dere nå sett sånn bilde her, nå skal vi se nærmere på det, og så vokser det ut, og så ser du det innslaget, og jeg vil jo si at om du viser opptak i en direkte sending, så er det like mye direkte sending for det, for dette innslagene blir jo direkte presentert og direkte kommentert, og ikke minst direkte kommentert i chatten. Ja, Knut går og henter seg en øl, og er snart tilbake. Oe vil at han skal ta med inn til han også. Og skål! Altså, det er vel egentlig det jeg har lyst til å gjøre med PC i all hovedsak. Og så er det jo sånn, jeg tenker litt på sendetider, 15, altså det passer meg utmerket. Og så har jeg jo lyst til at det er sikkert man på Filippinene skal kunne se på direkte. Når klokka er 17, så er det midnatt der. Det er for sent. 15, det vil si at klokka er 10 der. Det er i seneste laget for Sigurd, men det er mulig for han å være med av og til. Og det er ikke det jeg forventer at alle skal være med alltid, altså. Det er jo ikke det. Men jeg har lyst til å gjøre det mulig. Men jeg vet ikke om 6 om morgenen. Jeg vet at det knuter ganske tidlig opp, så kanskje det passer for han. Men så er det 15, hvordan passer det i Norge da? Jeg har lyst til at det skal passe i Norge også. Altså den erfaringen jeg hadde når vi drev lokal-TV var at 17, det var en veldig, veldig bra tid. Men jeg vet ikke. Knut sier han tok med en til Ove også. Så velbekomme Ove, du fikk en av Knut. Jeg vet ikke, jeg altså. Jeg har enormt lyst til så. Hvis jeg får det til da, og bare blir ferdig med det hele klokka 17. Og ikke sant, kaffebloggen vil jo da vanligvis vare cirka en halv time eller der omkring. I hvert fall alltid mindre enn en time. Jeg kan jo ikke tenke meg noe som varer lengre enn en time fremover. Så straks den er ferdig, så er den jo tilgjengelig for alle å se uansett. Og da går det jo an å kommentere den i det vanlige kommentarfeltet. Men jeg vet rett og slett ikke om 15 er for tidlig for det norske publikummet, for jeg synes jo at direkte chatten er ganske kjekk. Nå er det jo
praktisk talt ingen som ser på akkurat nå. Det Knut, og det Ove, og det en ukjent person som ikke har skrevet noen ting i kjøttefeltet i det hele tatt. Så, men det jo en stund til dette skjer uansett, så det går jo an å så diskutere det senere. Men det hadde jo vært kjekt hvis det hadde vært mulig både for Sigurd og Ove og Knut og ellers alle andre i Norge å diskutere samtidig. Men det vanskelig. Det jo sånn at vet du, den kongen i Spania, de erobret jo hele verden, de tok jo Filippinene. Det er jo derfor dette Filippinene etter kong Philip. Og de tok masse områder i Sør-Amerika, så han sa at solen går aldri ned over mitt rike. Så det er som å finne en sendetid som passer både for USA, Europa og Filippinene, er vanskelig. Det nærmeste jeg kommer som et forslag i klokka 15, men så vet jeg at NRK flytter jo her og nå, på grunn av at folk begynte å høre mindre på radio i bilen. Altså 15 er et veldig bra tidspunkt hvis du sender radio til folk i biler, men ikke så bra for TV, og YouTube er jo en slags form for TV. Da. Så, min erfaring fra Norge er at den aller, aller beste sendetiden for lokal-TV, når vi drev ETV, var fra 17 til 17.30. Det var sånn peak. Hour. Knut tviler på at tidspunktet er viktig. Nei, altså, det er jo ikke det, for alt blir jo til YouTube-filer uansett, så det kan jo ses i ettertid. Bruk hva som er i dag, sier Ove, altså 17. Jo, jeg kan godt ta det klokka 17. Da har jeg i hvert fall veldig, veldig god tid til å produsere innslag på forhånd. Da kan du være ute og lage innslag hele dagen. Da. For at, jeg trenger ikke laste opp noen ting. Altså det som er stresset nå med å lage videoer, det er ikke minst rendringstiden. Det tar enormt lange tid å rendre. Det tar ikke så lange tid å laste opp. Det går relativt fort med det nettverket man har her, for det er nesten superraskt. Men så tar det litt tid å prosessere det hele etterpå hos YouTube. Så du må jo sette av litt tid hvis du skal laste opp en video. Prosesseringen hos YouTube tar fort en time det, altså, etter at videoen er lastet opp. Så opplastningstiden den er relativt uinteressant i det totale tidsregnskapet. Mens en direkte sending, den trenger ikke rendres på forhånd. Selvfølgelig må du rendre videoene dine på forhånd, men jeg kan jo plukke da videoene til Knut direkte fra hans YouTube-konto, og bare vise dem direkte, uten engang å laste dem ned. Det samme kan jeg gjøre med de værvideoene til Ove, selv om de er da på et annet system, de er ikke på YouTube, men de kan allikevel presentere de helt direkte med sånn program. Knut mener at jeg trenger raskere maskin. Ja, skal få se hva jeg har da. Det er denne her med iPaden her. Du ser, det er ikke akkurat siste modell, det er ikke det. Han er jo nå gammel. Så, superrask er han ikke. Men, hva var det nå jeg gjorde for meg? Nå mistet jeg hele chatten her, det var ikke så bra. Direkte chatten, men får det bak igjen.
Må vi se om det kommer noe. Det skulle vi aldri ha gjort. Verden hva de gjorde der. Nå kan jeg ikke fylle med på min egen direkte chat. Det var et eller annet rart jeg trykte på når, innen veien, skal vi se om jeg kan. Nei, jeg får ikke tilbake normale mot, rett og slett. Skal vi se. Nei. Ikke tale om. Jo, det tror jeg kan klare å fortsette å lese. Ja, nå kan jeg vist lese kommentarer videre her. Jeg har ikke noen maskin. Hold på å si. Altså, det som rendrer fortest, det er jo den ene iPhone-en min. Den som står der, det er en iPhone 6S. Som jeg nettopp fikk tilbake fra reparasjon, den rendrer fortest. Jeg har jo en sånn drøm om en iPhone X en gang i tiden, men det blir en gang i tiden. Jeg må i hvert fall ha PC, eller sånn som du foreslo, en sånn, hva var det du kalte det for, mini-Mac. Men jeg kjenner så lite til det, men altså, det jeg er vant til med å bruke er jo, som jeg har sagt tidligere i dag, det er jo da mini-Mac, ja, sier Knut. Det er jo da Pinnacle på PC, og jeg er ikke sånn overbegeistret over Pinnacle på PC, jeg er ikke det. Jeg synes det finnes bedre ting i denne verden enn Pinnacle for PC. Så røyksignaler sier jo, ja, morse brukte jo meg før i tiden. Jeg kan morse, jeg. Hei Sindre, kjekt å se deg. Holder du på å oppdatere nettradioen? Så han, Thor, den mystiske mannen, han som har skrevet under Thor Hagen i Agder-avisen i årevis, og jeg har alltid trodd at det var det riktige navnet hans, men jeg begynner jo nå å lære at det er et synonym, men Thor, den mystiske mannen, han hører mye på deg, han, Sindre, på VR-kanalen på YouTube, den som heter ETV. Kjempo Merida, er det det han heter? Jeg tror du finner han hvis du søker til Merida live. Og han har klagt på at han alltid hører de samme programmene. Han snakker om de kassene dine og synes at ja, det høres ut som en om ungdom som har sans for å sette ting i system og sånt, og er litt imponert av det, har han kommentert. Men nå synes han det er på tide for å høre noe nytt. Men jeg har forstått at du holder på med det nå i kveld, så kanskje Thor får oppfylt viljen sin i morgen. Jeg ser Thor er ikke med oss nå i kveld, det var jo litt rart. Thor pleier å være aktiv med han, men han er ikke med nå i kveld. Men vi er i hvert fall tre. Gode, skal vi si, kaffebloggvenner, Sindre og Knut og Ove og en ukjent person som ikke har skrevet noe i chatten, men heller ikke har uttrykt noe negativt, så du får jo bare fylle med hvis du synes det er interessant. Nå synes jeg det ble veldig mye babbel i det slutt siste, nå jeg vet ikke helt hva jeg har snakket om. Jeg tenkte jeg skulle si litt om det som Knut snakket om her med, på å si, ikke akkurat ensomhet, men mangel på sånn sosial omgang.
For det må jeg jo si, det jo noe vi har opplevd her, da, spesielt i forbindelse med finanskrisen. Det har jo endt opp med at de beste vennene våre har blitt nødt for å flytte fra byen. Og akkurat nå så driver jeg og roter litt. Jeg hadde også en dame som måtte flytte fra byen for å få seg jobb. Og nå roter jeg med en ny dame, og de har sendt ut permisjonsvarsel. Så jeg vet ikke hvordan det går med hennes jobb, men hun sier hun har ingen planer om å flytte fra byen, men hvis hun skulle bli permittert, så er det jo fremdeles litt penger å få fra det offentlige, men hvis hun mister jobben, så det er ikke sånn som i Norge, altså. Det er ikke noe sånn, du får jo litt sånn rentabassik, jeg kaller det det for. Men hvis du hører på demonstrasjonstogene som jeg har sendt litt av på, ikke akkurat så mye på kaffebloggen da, men så sier de at vi krever å få renta basikker i ekstra madorer, så de får ikke engang det, altså de får ikke minimumsoppholdet. Skal vi se. Ja, Sindre sier han holder på å oppdatere. Jeg skal lese det litt senere, ellers blir det litt fragmentert her. Jeg må si, jeg har nesten allerede glemt hva jeg holdt på å snakke om. Jo, jeg sa vel dette her om hva var det vi snakket om? Fortell meg det i kommentarfeltet her. I Norge lever kun innvandrerne godt på bekostning av oss som betaler skatt. Jeg så dere det der med 21. Dagsnytt 18 fra 21. Han der han er innvandrerkomikeren, så snakker om idioter, altså. Altså, greit nok at innvandrerkomikere er en minoritet, at de gjerne ikke slipper til så mye. Det de diskuterte, det var jo om komikerprisen, den ble jo i år bare gitt til etniske norske menn. Om det var gale eller ei. Og det var en dame der som argumenterte egentlig relativt greit, for at hun syntes ikke det var greit. Og han, mannen som var ansvarlig for arrangementet, han syntes heller ikke det var helt greit, for han mente også at det var masse morsomme damer som syntes det var sånn uheldig valg av juryen. Og så er det en innvandrerkomiker som sitter der og bare saboterer hele programmet. Kommer med masse med banning og ufinheter og avbryter de andre midt i Dagsnytt 18, som tross alt er et seriøst nyhetsprogram. Det ene ender med at han, programlederen, var det Espen Aas, tror jeg, husker ikke helt, jeg tror det, hiver han rett og slett ut fra studio midt i sending, og de andre, de sitter helt sjokkerte og lurer på om er vi med i en sketsj nå, eller er dette Dagsnytt 18 som prøver å komme tilbake? Altså, innvandrerkomikeren, når han fikk lov å komme til ordet i Dagsnytt 18, så klarte han drita seg så fullstendig ut. Hva er det Sindre sier? De eneste som likte finanskrisen var de som hadde flytende rente og lån og ikke mistet jobben. Ja. I Spania tror ikke det var noen som likte finanskrisen. Vet du at frem til det så var det sinnssykt mye byggeaktiviteter. Jeg har jo vist litt av de der halvferige byggene i kaffebloggen. Jeg har litt planer om å lage en lengre reportasje om alle disse her råbyggene, halvferige byggene som står etter finanskrisen. Det er utrolig mye. Det er lagt ned ja, mange, mange millioner kroner, altså, for dette, det er jo bygg som er
kanskje bortimot nesten ferige. En del av de til og med ferige, det bare at de ikke tilkobler hverken strøm eller vann eller kloakk, eller ja, kloakk de vel tilkobler, men ikke strøm og sånt. De rett og slett ikke klare til innflytting. Og hvorfor de ikke det? Nei, det så mye bygninger som ferdig bygde, så folk plutselig ikke fikk råd å flytte inn i. Så dermed så står de tomme, og en del av de jo ikke engang ferdigstilte. De står som skjemmende råbygg. Hei, prikken! Så de litt på Fortnite i dag. Vet du at hadde det ikke vært for deg, så hadde jeg ikke visst hva Fortnite var. Så litt på deg i går, og det var et voldsomt kaldt miljø du spilte i. Jeg liker ikke kulde, du må ha mer varme. Nei, men altså, det ser også et spennende spil, så hvis jeg hadde vært den spillende typen, så kunne jeg godt tenkt meg å spille Fortnite-prikken, men jeg jo ikke den spillende typen. Jeg for gammel, det vet du. Ikke hvor gammel er du, og etter profilbildet ditt så vil jeg tippe 11-12 år eller noe sånt. Kan det stemme det, prikken? Vet du, jeg 60 år, ikke? Så det jo litt av en aldersforskjell. 11 år, ja. Det tippte jeg godt ut ifra profilbildet ditt. Jeg tenker at vi har så unge folk som gidder se på så gamle mennesker som meg. Jeg vil ikke oppfordre deg til å begynne å drikke for tidlig, prikken. Men jeg må få lov å drikke øl på en fredagskveld i kaffebloggen allikevel. Nei, det er ikke lurt å starte for tidlig. Men det er veldig godt. Men, nei, hold deg til Fortnite, du. Det spelet så ganske spennende ut, men som sagt, altså, for et iskaldt miljø du spilte i går, da. Jeg liker ikke snø. Men det ser ut som plottet kunne vært ganske interessant. Jeg har ikke spilt dataspill, jeg, siden hva tid var sist? Jeg spilte en god del på Commodore 64. Da spilte jeg noe som heter Super Pipeline, blant annet. Super Pipeline. Og det hadde to røyreleggere. De hadde ikke fått navn enda. Men jeg har jo kjent de igjen, da, hva de het. Det var ingen tvil om hva de røyreleggerne het. Det var en sjef, og så var det en assistent. Og jeg har jo kjent de igjen fra Mario-spillet. Som jeg også har prøvd på på en sånn hva er det heter da? Nintendo, den første utgaven av Nintendo. Og da hette jeg altså Mario-brødrene. Mario-brødre, så det har jeg prøvd. Knut sier at jeg var den første jeg kjente som hadde en i den gåseøyne kaller en computer. Ja, det var jo en Sinclair det. Sinclair SX80. Det var greier det. Ja, jeg hadde en Sinclair. Hva er det det han heter? Jeg hadde neste generasjon av Sinclair også, men heter han 1000. Ja, kanskje det var det. Det er så lenge siden. Det er sånn så jeg tror prikken ville funnet videre såkalte computerene fullstendig ubrukelige. Går ikke an å kjøre noe spill på noe sånt. Nei, men jeg misunner dere som er unge. Jeg har tilgangen til så mye fungerende utstyr. Altså, første gang jeg fikk noe som jeg synes var imponerende, det var når jeg fikk meg en iPhone 4. Og det er mange år siden er det. 5 år siden, kanskje. 6, jeg vet ikke. Og så synes jeg at iPhone 4S var jo en imponerende oppgradering. iPhone 5 synes jeg var lite imponerende.
iPhone 6 S Plus, derimot, synes jeg var litt imponerende. Og så har jeg fått meg en iPhone 7. Denne, som jeg nå driver og sjekker Twitter på hele veien. Skal vi se, det har kommet noe nytt på det. Hashtag Twitter. Nei, det er ikke det. Ikke noe nytt på hashtag Twitter. iPhone 7. Den er jo bare sånn middels fornøyd med. Mens iPhone 6, den synes jeg er veldig, veldig bra. iPhone 5, den var jeg veldig misfornøyd med. Den bruker jeg nå til å streame vere på Facebook. Hvis han vil. Det er ikke alltid han vil. Han er sånn, ja, iPhone 5. Sånn. Det er noe for seg selv det. Men når jeg får det til, så streames han på, streames vere på Facebook med den, og med radio Sindre på lydsporet. Mens det er jo denne telefonen her, som jeg bruker om kvelden og om dagen, men på ettermiddagen, da er det så varmt der at jeg kan ikke bruke den til å streame vere på YouTube. Og med lyden av Radio Sindre, som nå har lovt å oppdatere kanalen i løpet av kvelden. Nå er klokka 1 minutt på Dagsrevyen, ser jeg. Knut også bruker iPhone 6. Ja, de er veldig gode, de der. Prikken også bruker iPhone 6. Ja, jeg må si at jeg synes iPhone 6 er bedre enn denne iPhone 7. Jeg liker iPhone 6 bedre enn iPhone 7. iPhone X, det er en sånn, jeg kjenner X som står for at en fjerne drøm. Jeg vet ikke, jeg. Er det noen historier jeg ikke har fortalt til slutten? Ja, helt sikkert. Det er så mange sånn, en sånn går ned, sånn hyperlink, og så går du ut der, og så kommer det nye link, og så vet du ikke hvor du var, og så glemmer du alt. Og det er sikkert mye jeg ikke har nøstet opp i, men jeg skal ta og så høre gjennom det jeg har sagt nå. Ikke dette. Sindre lurte på om jeg hadde ikke likt å høre meg selv snakke. Er det ikke det det går i dette? Er det noe jeg gjør? Det får snakke meg utrolig mye. Og det irriterer meg å høre forsnakkelsene mine. Det er derfor jeg ikke liker å høre meg. Jeg vet at X-en står for 10-prikken. Jeg vet det. Det var en slags forsøk på en spøk. For meg så er iPhone X fremdeles fullstendig science fiction. Men jeg er veldig glad i min iPhone 6S Plus, som står akkurat der nå. Jo da, iPhone er dyrt, men det er ganske gode. Men for å si det sånn, til den der VR-streamen min, så lurte jeg på om jeg skal gå og kjøpe en billig Android, eller Android, som noen kaller det for. Jeg synes Android er en veldig bra uttalelse av det ordet. Det trenger ikke være noe særlig, den trenger ikke ha noe særlig med lagringsplass, den trenger ikke ha, det eneste den må ha, det er mulighet til å installere siste versjonen av YouTube, sånn at det går an å streame med den. Det kan vel så å si hver eneste sånn billige Android-telefon gjør, så jeg skal gå og se litt på det da. Knut ser han ikke trenger iPhone X. Et fordel med iPhone X er jo blant annet, altså jeg liker jo å gjøre sånne opptak av konserter oppe på alle deg. Og den telefonen der har jo ikke dårlig lysfølsomhet, men jeg vet jo at jeg har av og til lånt en iPhone X av en kamerat, så
heter Lionel, han da har gjort opptak. Vet, det er så mye bedre lydsfølsomhet, og så der stirrer jo lyd på han og sånt, så... Men vi, vi er fornøyde med det vi har. Det funker nå så noenlunde. Men relativt billige Samsung eller HTC eller... ja, jeg trenger en iPhone X. Jeg gjør det, Knut. Du har helt rett i det. Jeg trenger egentlig iPhone X. Et problem med den der er at den er 128 megabyte store, og det er litt lite det faktisk, altså, det er jo sånn, må stadig helt slette ting og sånt, skal vi se, nå kommer det noe ifra prikken, Samsung Galaxy X Cover 3, ja, ok, takk for det prikken, jeg skal, jeg skal ta og jeg tar en screengrab av den nå, ikke, sånn at jeg kan sånn, nå har jeg screengrab av den, kan jeg ta og se på det. Alltid godt med tips fra ungdommer, for de har jo greia på det. 128 år gamle. Ja, ja, ja. Men iPhone X, så blir jeg da 200 og... hva det blir? Ja, nei. Nei, det var god humor, Knut. Men Dagsrevyen har holdt på i 4 minutter nå. Må jo snart... ja, jeg må jo spole tilbake uansett for å se hele Dagsrevyen. Men det er jo bare disse galne politikerne. Vet dere hva jeg fant i dag på apoteket? Se her. Norsk. Norsk. Se, dere ser det norske flagget, skal vi se. Får vi et skarpt bilde? Ja, får et skarpt bilde. Skarpt bilde, please. Ja, det får være skarpt nok. Men håndkrem, altså nitrogene. Crema de manos. Det står både på portugisisk og på spansk, og med norsk flagg, så står det at det er norsk oppskrift. Og den er faktisk veldig god. Er det noe de selger i Norge? Jeg har aldri sett det i Norge. Og han sier det, så er det ikke noe sånn veldig sånn oppsatt på å kjøpe håndkrem normalt, da, men norsk oppskrift reklamerer de med her. Og jeg til og med, jeg har sett det på TV, de gjør et stort nummer ut av den der nitrogenen her, har norsk oppskrift. Knut sier at han så det produktet i USA også. Ja, håndkremen var helt ok, altså, men hva for verden de gjør sånn nummer ut av at det er norsk oppskrift, og om det er norsk oppskrift, jeg... Du kan si det som står på baksiden er skrevne med så små bokstaver at jeg klarer ikke lese det. Det er... Det finnes jo forstørrelsesprogrammer der i iPhone, man kunne gjerne brukt det, men jeg klarer ikke lese det. Men nitrogena, det er jo en sånn internasjonalt anerkjent produkt. Nei, det er ikke spenol. Nå må vi se hvordan det ser ut. Nå må vi se. Det er ganske sånn kvitt og, ja, sånn. Nå ser dere. Sånn. Sånn litt tørre hud blir ganske sånn myk og god av det, men det er ikke spenol, men jeg vet hva spenol er også. Jeg har nå sagt at jeg prøvde det, og det er en helt annen følelse. Ja, den her likte jeg egentlig, men det der med norsk oppskrift, det synes jeg hørtes jo... Tja, jeg vet ikke, jeg. Veldig rart ut. Men de bruker det altså på TV-reklame også, har jeg sett. Jeg ser ikke så veldig mye på spansk TV. Jeg har nesten ikke tid til det, men jeg prøver jo å få med lokal
TV-stasjonen som vi samarbeider litt med. Det hender jo at vi leverer innslag til den lokal-TV-en. Og de også har da denne reklamefilmen fra Nitrogena. Jeg ser den opp på statskanalen, og vi ser på de. Statskanalen står jo på de fleste barene besøker. Så nei, det er blitt veldig sånn fokusert på at nå skal du bruke håndkrem med norsk oppskrift denne vinteren. Jeg vet ikke helt hvorfor. Er det noe de markedsfører i Norge? Sånn norsk nitrogen? Jeg kan aldri huske å ha sett det. Er det noen som vet? Er det noen som har sett? Ingen av de som er... Jo, prikken han er i Norge, av de som er med og ser på nå. Men jeg vet ikke om prikken er i målgruppen for håndkrem. Det helst oss gamle mennesker som trenger sånt for å prøve å holde huden vår litt ungdommelig. Ikke bare sinne. Jeg prøver i hvert fall å være litt ungdommelig i sinne. Ikke om jeg får det til, men prøve så godt jeg kan. Det smakte godt. Ove, ser du ikke på Dagsrevyen? Du kan jo også spole tilbake. Du har den samme planen som meg. Ove sier at han ikke har sett nitrogener i Norge, han heller, men masse på TV i Spania, sier han. Ja, du ser vel gjerne mer på spansk TV, du enn meg. Vet, spansk TV er jo ganske greit å se på, for alle kanalene har jo, nå etter digital-TV-en kom, så har de sånne lydspråkvalg. Så hvis du da velger at du vil ha engelsk eller original lyd som standard, så får du det, så du kan jo se alt utenom spanskproduserte programmer selvfølgelig da, ikke nyhetene, men alt annet kan du se med original engelsk lyd. Ja, hvis originallyden er fransk, så er det jo det han blir da, men med original lyd i alle fall. Men jeg har til og med sett at de har tilbudt enkelte filmer med mer enn to lydspor, så, men det vanlige er to lydspor. Og så har de da tekster, sånn at hvis du ser en film med originallyd, så kan du velge spanske tekster. Og det er et alternativ nå som begynner å bli litt mer populært. Tidligere har det jo vært spanskdubba filmer som har dominert her i Spania, og det fører til at spanjolene er forferdelig dårlige i engelsk. De lærer engelsk på skolen, men når de er ferdige på skolen, så får de aldri praktisert det. Altså, meg og deg kan sånn rimelig greit engelsk. Jeg regner ikke med Knut nå, men Knut også startet på den måten. Lærte sånn rimelig greit engelsk. Men at vi så filmer, og vi var nødt for å forstå hva de snakket om. Men vi lærte jo ikke grammatikken og sånt, så den engelsken vi kan, den er jo litt sånn taste engelsk, men vi forstår veldig godt engelsk. Og hvis vi snakker engelsk, så forstår alle engelsktalerne det enormt godt. Mens i Spania, da døbber de filmene sånn at folk glemmer engelsken sin. De får ikke praktisert den. Så hvis du... Altså naboen her, Jaime, han snakker engelsk. Faren forstår ikke et ord. Samme på den siden. Sånn han... Carlos snakker godt engelsk. Mor og faren forstår ikke et ord av det. For dette det går i glemmeboken. Men nå er det da altså blitt litt mer vanlig å stille
TV-en inn på at du vil ha originallyd, og så vil du ha spansk tekst på de programmene som ikke er spanske da. Så det er vel gjerne håp for Spania også. Og det gjør jo at det er jo litt mer interessant for oss som hater spanskdubba programmer å se på spansk TV, for du kan velge originallyden. Ja, for dubba TV er noe forbannet dritt å se på. Men jeg må jo si en ting, at for de som er interessert i å lære seg spansk, hei Finn, de som er interessert i å lære seg spansk, så er det med å se dubba filmer en god idé. Men da må du nesten gjøre noe sånn som å bruke, ikke, du kan sikkert bruke en eller annen nettjeneste til det også, men det jeg har gjort, og det synes jeg er en enormt god måte å lære spansk på, det er å ta en DVD-plate med en kjente amerikanske film, hvor jeg vet hva de snakker om. Ta og så sette den. Da velger du altså spansk lyd og spansk tekst. Så ser du denne amerikanske filmen hvor du kjenner handlingen med spansk tale og spansk tekst. Da får du lært veldig bra spansk, synes jeg. Det gjorde meg veldig mye før. Skal vi si, Finn? Hei alle sammen. Ja, du kom litt sent, ja. Ja. Du, Finn, sier, så en gang en engelsk film om bord i en båt som var dubba til thai med kinesisk teksting. Ja. Ja. Det verste jeg har sett, det er i den tiden det var veldig sånn piratvideoer ute og gikk. Altså det var ingen som hadde begynt sånn offisiell distribusjon av videoer. Altså Maiko en gang hadde ikke startet. Så da var det en i Bergen som var en sånn stor distributør av piratvideoer. Og jeg sendte et par videoer til han, som gjorde at vi ble litt venner, så han begynte å sende alle de videoene til meg gratis, så lenge at jeg sendte alle de jeg fikk fattig til han gratis. For det var ingenting som hette lovlige videoer den gangen. Da var det strengt at det ikke engang noe som hette ulovlige videoer. Det var kort og godt ingen videobutikker. Han sendte meg en kopi av Smokey and the Bandit. Den hadde nå i hvert fall engelsk tale da. Her nede hadde han tekst på arabisk. Her på siden hadde han tekst på et sånn, ja, jeg vet ikke helt hva språk. Og på denne siden her hadde han tekst på enda et sånn tegnspråk. Og her oppe var han tekstet på, verden var det, det var et språk jeg i hvert fall klarte å identifisere i det minste. Men det var altså fire tekster. En her, en her, en her, og en her. Så bildet var omringet av tekster. Det var litt spesielt å se. Men i det minste så var jo lyden på engelsk. Det var Smokey and the Bandit. Jeg lurer på, jeg har vel ikke den kassetten enda, den hadde jo vært veldig, veldig morsomt å få digitalisert og lagt ut på nettet. Nei, jeg har sikkert hevet den for mange år siden. Skal vi se om det er noe nytt i chattefeltet. Jeg har litt problemer med å lese, skal vi se. Hei alle sammen, kom litt sent i kveld, sier Finn, og så sier Norsk Fergeradio, hei Finn. Blir det kaffeblokksamling på Filippinen til høsten, vinteren, spør Finn. Skal ikke se vekk ifra det, Finn, men akkurat til høsten, vet jeg ikke. Jeg tror det må bli det neste vinter, altså på denne tiden om et år, kanskje. Altså, jeg må planlegge litt. Jeg har ikke verdens beste økonomi.
Jeg skal ikke klage over økonomien, men det bare negativt. Men for å si det sånn, jeg har det litt anstrengt, jeg har det. Ellers hadde jeg hatt bedre teknologi på kaffebloggen enn det jeg har. Men skal ikke se vekk ifra det, nei. For det at jeg klarer godt, altså jeg har det ikke vondt på noen måte. Men rike er vi jo ikke. For så vidt, det har jo vært et spørsmål der fra noen hvor fett vi har det her, og jeg utfordrer vel egentlig hvem som helst bare til å ta seg et lite søk på hva det heter? Jeg husker ikke hva neste det heter, men det er jo på skattelistene. Ta så søk opp inntekten min. Søk opp inntekten til endre. Ta så summer det. Se om du synes det er mye for to mann å leve av i løpet av et år. Jeg tror ikke det er noen som misunner oss noe særlig. Jeg tror ikke det. Men det er mange som er veldig misunnelige på at vi bor i Spania, men ja. Det er da så mange grunner til å være. Hva det finnes, sier jeg. Hvis alle abonnentene skreiser, hvis det blir vel flyende fulle, ja. Skal jeg si at det er så simultan oversatt til kinesisk, Knut, ja. Vil du gjøre det? Jeg vet ikke. På en måte har jeg lyst til å slutte av, for dette Dagsrevyen har holdt på i 19 minutter, men jeg synes jo at det var litt kjekt også, da. Jo, da finner jeg har øl i dag. Jeg har drukket litt øl i dag. Jeg starter jo dagen med sånn alkoholfritt, men nå har jeg jo snart, nå var den siste skvetten av den. Om ikke lenge nå så har jeg drukket to sånne kruskampoer. Drit i Dagsrevyen, sier Knut. Ja, det går an å se Dagsrevyen i opptak. Blir jo sånn indirekte reprise, eller indirekte direkte, eller ja, noe sånt. Etter at vi drev jo med det, når vi drev TV, når vi sendte 17. mai, så prøvde vi jo å sende alt det vi kunne direkte. Vi hadde jo en lang ledning fra studioet vårt i Blåsenborg, opp til Pedersgade og sendte folketoget, når de gikk derfra direkte. Men bare vent, jeg må ha litt mer øl, jeg holder på. Det føltes bedre. Nei, vet du, det var jo mye, altså, vi måtte jo ha, den gangen så var det ikke så enkelt som nå. I dag så kunne du bare brukt internett og en sånn 4G-modem og sendt så mye direkte du ville gjort fra hvor som helst. Nei, den gangen så måtte direkte sendinger planlegges, da måtte det legges opp et punkt, så måtte du avtale det med Nordkabel, som jo var veldig, veldig, veldig vennlig sinne innstilt overfor for ETV, for oss som drev med lokal-TV, de la jo opp sendepunkter fra de punktene vi ville ha det da, men det tok litt tid, så du kunne ikke gjøre det som på sperke. Så for eksempel på 17. mai, da fikk vi satt opp et punkt på Ulsnes, så vi kunne sende salutten fra Ulsnes direkte. Og den linjen der, den var jo åpen i flere år, så det gjorde vi jo flere år da.
Så det var jo en sånn kabelnettkontakt, så hvis folk hadde visst om det på Ulsnes, så kunne de jo koble seg til og sett gratis kabel-TV, men det var ingen som visste om det. Det var en sånn, i veggen, faktisk på utsiden av en av bygningene, der satt kabelnettet opp en koblingsboks som jeg kunne sende direkte ifra Ulsnes. Så det gjorde vi på salutten ifra Ulsnes. Men ifra sentrum, der var det litt vanskeligere. Det var, altså barnetog og sånt, oppstillinger og sånt, da innførte vi det vi kalte for indirekte TV. Det vil si at vi hadde en gjeng med ungdommer som gikk rundt og filmet. Og så var det noen som tok seg av å komme opp til oss i studio i Nedre Blåsenborg nummer 3 med kassetterne som vi kunne sende de. Så de tok opp, og de kom med kassetter, og vi sendte de, og vi, ja, hvis det var liksom opphold, så sendte vi bare en kassett om igjen, og da skrev vi bare en sånn R opp i hjørnet der, sånn at de forstod at det var reprise. Men altså, det gikk sånn cirka en halv time til en time på etterskudd, da. Mens folketoget, det ble jo da sendt direkte, for der hadde vi jo lange nok ledning selv. Russetoget også gikk sånn indirekte. Det ble vel tatt opp først 20 minutter, og så var det en som stormet inn til studio med det, og så neste kassett, den ankom i tide, og ja, det så ut som det var direkte, men det var jo indirekte. Men vi skrev ikke direkte i hjørnet der. Eneste gangen det sto at det var direkte, det var på folketoget og salutten, når det virkelig var direkte. Så jeg synes jo det å skille mellom direkte og indirekte er viktig. Men altså, jeg synes jo ikke at det er en skam å sende noen ting som har skjedd for en halv time siden. Det er, altså, det er relativt raskt. Men i dag, så, selvfølgelig med internett, så trenger du ikke tidsforsinkelse. Det, altså, tenk å dreve lokal-TV i dag, med alle de mulighetene. Altså, Jørund, jeg synes jo at, det, som jeg sa tidligere i dag, jeg lurer om jeg ikke sa det i kaffebloggen i dag, jeg tror det. Jeg har ingenting imot Jørund, jeg har ingenting imot Geggen. Det jeg har imot, det er vel egentlig bare navnet TV Vest. Jeg synes navnet TV Vest, det er, jeg får dårlige vibber av det. Men, Jørund, nei, stå på, bruk TV-klippene, kjekt. Det da, jeg synes bare navnet deres, det suger, det er, det minner meg om Haldor. Nei, det gjør ikke Haldor, det er om Gunnar Haugland og Jostein Solan og han der ordføreren i Stavanger kommune, om Åsvær og fylkesordføreren og korrupsjonssaken og hele skandalen. Skal vi se, du er uredd, Arel, du skremmer myndighetene. Ja, kanskje det har vel alltid gjort det, det er vel egentlig. Kanskje derfor vi mistet konsesjonen, for at vi var ikke redde for å si hva vi mente. Finnsøy fikk besøk for å ha en fortsatt fin kveld. Ja, ok, Finn. Snakkes Finn. Jeg har meldt om 6 minus neste uke, sier Sindre. Det hørtes nå enormt kaldt ut. Det hørtes enormt kaldt ut. Ja, jeg har jo fyrt opp disse T-lysene bak meg, men i dag så er det egentlig ikke nødvendig. Jeg gjorde det da, for jeg regnte med at det skulle bli kaldt, men det har ikke blitt kaldt i kveld. Så nå kan du se at de står mer til kos. Men hva ser jeg der? Ser dere det?
det må jeg gjøre noe med en gang. Nei, jeg kan ikke ha det. Jeg kan ikke ha det. Jeg kan ikke ha det. Så der. Ser dere det? Nissen sto på lur. Dette er en julegave som jeg fikk for enormt mange år siden. Det er lagt av en av mine nieser. Og ja, han er ikke helt original lenger. Jeg har rett og slett skiftet innholdet. Men dette var noe altså, de fikk i barnehagen, så i barnehagen der drev de den gangen og utleverte eksportøl. For det at det, så her, det er altså en ølvarmer. Jeg vet ikke hvem som trenger varme ølen sin. Men altså, dette lagde de i barnehagen for mange år siden. Og de pakte de inn i barnehagen. Og hvis du ser, så er den litt for stor. Jeg husker eksportølen, de var litt større. Så denne her, den passte perfekt til eksportøl. Men nå tror jeg at vi tar rett og slett og pensjonerer denne med julenissen for i år. Den er litt søt da. Med øljekken og det hele. Nei, jeg så ikke det før nå. Jeg trodde jeg hadde satt den helt vekk. Men så plutselig så ser jeg julenissen oppe i hjørnet der. Nei, skal vi se. Nissen, ja. Skal sjekke om det fortsetter 6 pluss ute, sier 5. 5,6 pluss ute, som har 15% strøm igjen på monitoren. Ja, ja, det går igjen å sende uten monitor, men det hadde vært kjekt å ha et monitor. Lover om ikke til og med Dagsrevyen er slutt nå. Hei, Ave! Hei, Ave! Ja. Jeg hadde jo egentlig tenkt å slutte av for lenge siden, men jeg ville sett Dagsrevyen, men jeg kan jo se Dagsrevyen i opptak. Ja, vi har en ganske fin fredag her i Spania. Arve, han er på vei hjem fra Budapest. Ja, er du i lufta nå? Ser du dette her i et fly? Arve er en av kaffebloggens faste seere. Nei, han sier han nyter en kald øl og en lemme i KLM-lunchen i Amsterdam akkurat nå. Vet du hva en lemme er? Nei, jeg gjør ikke det. Jeg gjør ikke det, Arve. Ikke i Budapest, men Belfast i Nord-Irland. Ok. Altså, Arve nyter en lemme i Belfast i Nord-Irland. Ja, Arve, han jeg trodde ikke han så på. Jeg trodde han på å si var for seriøst og sånt, men via Snapchat så har jeg blitt klar over at Arve vel egentlig ser bortimot hver eneste kaffeblogg. Og det er veldig hyggelig. Jack Daniels pluss cola pluss lime. Ok. Ja. Jo, Arve bekreftet at han følger med. Nei, jeg setter pris på det. Altid godt å ha seriøse mennesker, sånn som deg og jeg går på felgen med her. Skal vi se, hva var det nå som kom opp? Å nei, det var Arve som sa hei til Knut. Vet du, jeg har jo den skjermen her da, som har nå bare 11% igjen på strømmen, men jeg tror det er mer igjen på den som sender. Der kommer det opp sånne meldingene.
Men jeg får ikke sett meldingene før de kommer opp her. Men jeg ser jo det at selv om jeg ser meg selv, jeg er jo pålogget på kaffebloggen der selvfølgelig, og det samme også på padden her, er jeg også pålogget kaffebloggen. Og jeg har testet ut det at da blir jeg ikke telt som seier når jeg ser på min egen kanal. Så det vil si at det er fire stykker som ser på nå fremdeles midt i Dagsrevyen, og det synes jeg jo faktisk ikke er så verst, da. Jeg lurer på hva var det jeg sa nå? Jeg tror jeg sa noe feil. Jeg synes at hvis det nå er fire mennesker som ser på kaffebloggen midt i Dagsrevyen, så er vel egentlig ikke det så verst, rett og slett. Jeg lurer på hva snakker de om i Dagsrevyen i dag, da? Sikkert om Kristelig Folkeparti, og Ove sier at Dagsrevyen er mindre spennende enn kaffebloggen. De snakker vel om Kristelig Folkeparti, tenker jeg. Og så snakker de vel om denne kidnappningssagen. Jeg har så det sett litt på TV Dagbladet på disse undervannsundersøkelsene. TV Dagbladet sender jo direkte fra det. Det er ikke så mye informasjon å få, men jeg synes jo at de direkte sendingene til TV Dagbladet er absolutt verdt å se. Hva sier du? Knut ser ikke dette midt i Dagsrevyen. Ja, men ser du Dagsrevyen? Ser du dette eller Dagsrevyen? Altså, Dagsrevyen kan du jo alltid se, da. Trenger ikke det direkte. Vet du at jeg er jo veldig interessert i sykkelsport. Og før i tiden så var jo det å se på sykkelsport, det var jo nesten som å se på snø med litt flash av bilder av og til. Dette var jo en sånn teknologi som var på randen av det som var mulig. De brukte helikopter som drev og kretset opp i skyene der, og sendte, så hadde de sykler med kamera som sendte signalene opp til helikopter, og helikopter sendte signalene videre til en basestasjon de hadde satt opp, og bare det var litt oversky av vær, så ble det jo sånn at helikopterne kunne ikke fly, og da var det ingen sending, og da var det bare bilder av målområdet, og en kommentator som pratet. Og det var der direkte, eller min idé om, eller ideen til bruken om indirekte TV, oppstod noe som vi gjorde veldig mye på ETV. Vi hadde indirekte TV. Men sånn kommentatoren sier, ja, så er det veldig trasig at vi ikke får se noen ting av det som skjer mens de er ute og sykler nå. Men så plutselig så kommer det bilder. Og så sier han, wow, hva er dette, sier han. Det er jo bilder av TET-gruppen. Jeg vet ikke hva vi ser på nå. Jeg vet ikke om det er direkte. Jeg venter på å få opp informasjon fra Eurosport for oss kommentatorer, sier han. Jeg vet ikke, men dette er i hvert fall bilder fra sykkeløpet akkurat nå. Og så kommer kommentarene. Ja, sier han. Ja, det er to geniale kameramenn som ble enige om at det, siden det ikke dette blir sendt, og de tross alt har sånne kamera, sånne svære kamera på ryggen, som du kan sette en kassett i, så satt de en kassett i, og så filmet de i 30 minutter, og så kjørte de bompinne til målområdet, for der hadde de jo en VB-maskin, så de kunne spille av kassetten på. Og så filmet den andre, og så når han første var ferdig, hadde fått levert kassetten, så kjørte han tilbake igjen. Så holdt de på sånn, kjørte frem og tilbake med motorcyklene med kassetter, og sendte dette sånn cirka 30 minutter på etterskudd. Men i stedet for at du ikke fikk noe annet enn bare bilder av målområdet og kommentarene, så fikk du altså bilder av
Det som skjedde i sykkeløpet, cirka 30 minutter forsinket. Kommentatoren kommenterte jo det sykkeløpet som han fikk opp sånn, på sin skjerm sånn i form av tekster at skjedde. Sånn at han sier at ja, dere ser jo her at på bildene nå som 30 minutter gamle, men i løpet av de siste 30 minuttene så har det og det utviklet seg, men vi setter veldig pris på disse kameramennene som har funnet på denne kreative ideen med å vise oss opptagene av det, dette cirka 30 minutter på etterskudd. Og da fant jeg ut at det kan jo vi gjøre. Og så var det noe som heter Stavanger Oljefestival. Det var en fredag og en lørdag og en søndag. Hvor det var, eller om det var tre dager. Kanskje det bare var en fredag og en lørdag. Nei, jeg tror det var tre dager. Visst forbehold om det, sånn rent historisk da. Det var på torget, før vi ødela det. Da var det altså masse konserter. Og det hadde vi lyst til å sende. Men Nordkabel sier at vi har enorme problemer med å legge opp et kabelpunkt på torget, for at det er liksom, det er ikke noen plass i nærheten. Vi kan legge opp et kabelpunkt til dere. Så vi tok rett og slett og benyttet oss av indirekte TV. Og historien om indirekte TV kommer rett etter en liten pause, for nå har ikke jeg noe mer øl. Så nå skal vi ha en liten pause, og så fortsette direkte sendingen. Vi skal ikke engang ha noe avbrudd, så vi skal bare rett og slett bort i kjøleskapet for å finne en øl til. Og det er altså her vi har gjort. Og jeg fant også noe annet å snakke om, men jeg må bli ferdig med dette her med Stavanger Oljefestival. Vi filmet, det var mange forskjellige band som opptrådde. Så det vi gjorde, vi filmet ett band på en videotape. Når den konserten var over, så ble den brakt opp i studio i Nedre Blåsenborg med en gang og satt på lufta. I mellomtiden så ble det filmet på pausestemningen på torget. Folk så sto og ventet, gjorde seg klar til neste konsert. Og ja, for det var en del rigging. Filmer riggingen og sånt. Rett og slett sånn som du vanligvis ikke viser på TV da, men vi filmer nå det da, hele stemningen på torget. Og sånn rett før neste konsert skulle begynne, så skiftet vi kassett igjen. Så var det opp til studio med den pausekassetten, og så filmer vi med neste band. Og så holdt vi det gående. Men sånn, filmer alle pausene. Filmer alle bandene, alle dagene, om det var to eller tre dager. Jeg tror det var tre dager, men det kan ha vært at det bare var to. Og så mellom disse innslagene, da, mellom kassettene som ble brakt opp fra torget, så sendte vi jo, litt reklame og sånt, som klarte ta tidsskapet, for altså, pausene var jo ikke like lange som konsertene, men etter konserten så sendte vi en lang reklamebolk, og så sendte vi pausen, og så en ny lang reklamebolk, og så neste konsert, og sånn holdt vi det gående, med indirekte TV. Og kommentarene var at det var jo nesten like bra som å være der. Ja, vi sendte jo alltid reprise etterpå, da tok det opp akkurat sånn som det ble sendt.
Jeg brukte ikke for mye ressurser på det. På natten så sendte vi akkurat et opptak av akkurat det om igjen. Og da var det den kommentaren kom av en av de som hadde vært til stede på arrangementet, en av de som hadde stått litt på scenen. Det var jo akkurat som å være til stede, det var jo bare så utrolig kjekt å se. Altså, TV trenger ikke alltid være så veldig redigert, det er ikke nødvendig. Men det er jo viktig at det er innhold. Jeg vet ikke jeg om klesvask minutt for minutt blir noen store slager, men skal vi se. Det har kommet opp noen tekster her siden jeg... Ja, Arve sier at han forstår at flere av stedene der jeg gikk ut på tidligere i Merida er blitt nedlagt. Hvordan er tilstand i byen nå? Dødt liv i sentrum. Åh, nå fikk jeg opp virkelig batterinivå her, Varsen. På den jeg leser kommentarene på. Ja, altså, der er nok så dødt liv i sentrum. Må jeg nesten si det. Det er utrolig dødt liv i sentrum. Jeg skal faktisk en tur til byen nå, sammen med hun dame som jeg driver og roter litt med. Skal ikke jeg ikke si det, damen min gjennom, men for å skamle så tar det litt tid å bygge et forhold, rett og slett. Jeg er rett og slett en gammel mann. Ikke sånn at de tenner seksuelt sånn umiddelbart, selv om vi skal ikke klage heller, for å si det sånn. Men, nei, altså, det kan være. Men jeg skal falle ut med henne og endre og en, ja, vi drar ut og spiser litt. Og på den restauranten hvor vi gikk og spiste på før, eller som vi skal spise på nå, før, så var det alltid mye folk. I dag så tipper jeg at det, kanskje vi er alene, eller kanskje det er et annet bord der folk på. Men de selger jo en god del drikkevarer, ellers hadde de aldri overlevd. Så går vi på karaoken, og der, jeg vet ikke, hvis vi kommer der i tidtiden, så er vi i hvert fall de første som kommer. Jeg tror ikke det kommer noen særlig mange andre før midnatt. De fleste kommer ikke før klokka ett og sånt. Så. Det er ganske dødt på byen. Det har blitt ganske annerledes. Den der gader som karaokebaren ligger i heter John Lennons gader. Det hette han på grunn av at tidligere så hadde han navnet til en sånn en, Franco-fyr. Og når de skulle omdøpe den, for dette, de ville jo ha det gade, det var en festgade, så ville de... De hadde folkeavstemning. De fant ut at de ville give peace a chance. All we are saying is give peace a chance. Nei, de døpte rett og slett gade til John Lennons gade. Og den var full utliv. Det var... barer og restauranter og diskoteker i hele gata. Overalt. I dag så er det... helt i begynnelsen på gata så er Meridas eldste bar. Sist jeg gikk forbi så var den ikke åpen, så jeg lurer på om den ikke lenger eksisterer. Knut tar fri, ja. Ta fri du, Knut. Jeg vet ikke om den eksisterer lengre. Nå får vi se i kveld, da. Om man har åpent, eller om det bare var tilfeldig at den var stengt. Lengre nede i gata så er det stengte lokaler etter stengte lokaler etter stengte lokaler. Så kommer det et offentlig åpent
som kultursted, så tidligere hadde utstillinger hele veien. Nå har de jo, de har fremdeles utstillinger, men det er enormt lite i forhold til hvordan det var før finanskrisen, altså for de er dyre å lage til de utstillingene der, så det er lite. Så er det et par nedlagte barer igjen, og så er det en karaokebar som har åpent av og til. Jeg ser at av og til på Facebook at det er noen som kommenterer at de har vært der, men det er noe såpass sjeldent det da, at altså hadde det vært åpent når jeg gikk forbi, så hadde jeg gjerne gått inn. Jeg har vært inne to ganger. Karaokebaren er grei nok den, men den er knyttliten, og så har de bare Heineken-øl. Jeg vet ikke om Heineken engang kan betraktes som øl. Jeg synes ikke det. Nei, dette er Cruz Campo, skål. Ja, så lengre ned i gader så er det en plass som har holdt ut i hvert fall i 14 år, uten at jeg forstår helt kaffer. For det at hver gang jeg ser innom, så er det aldri folk. Men var det en del før? Sånn, for en 8 år siden husker jeg at meg og søsteren min var der sånn, i 2-tiden om natten, og da kom der inn en hel gjeng med barnevogner. Når alle skulle vise frem babyene sine klokka 2 om natten inne på Iliaden, hette den. Det er ikke noe med Iliaden, altså, greit nok lokale, det er kjekt nok det, de serverer alt du vil ha drikkevarer, men det er ikke noe spesielt med han, og det er ikke noen av vennene våre som gikk på Iliaden, som har ikke vært der siden det. Men så på skrå over gader der da, så ligger den karaokebaren som vi går på, fremdeles. Det er jo da karaokebaren De Gino, Canteres Karaoke. Og så på andre siden av gaden der så ligger det to ting. Det er en gammel bar som heter Bremen, som har eksistert så lenge vi har vært i Merida. Ja, den har eksistert mye lengre enn det da. Men det de har gjort for et par år siden, det var å flytte fra det gamle, nedslitte lokalet sitt til nabolokalet. Og jeg synes de tapte hele miljøet, altså. Nå ser det opppusset ut. Det er ikke sånn gammelt og sleden, nedsleden, sånn tysk ølstue, så det var før. Bar Bremen, den var så koselige før. De to brødrene som driver den er jo fremdeles like koselige, men lokalet de har blitt mindre koselige. For så vidt vegg i vegg med det gamle lokalet, så de har ikke kunnet flytte langt. Men de har endret stil til det jeg vil si noe negativt. Lenger nede i den gaten så er det jo en svær nedlagt nattklubb som heter John Lennon. Synd at den er nedlagt, for der var det jo skikkelig bra med liv. Ja, Knut sier enig. Takk for det. Lenger ned i gader så var det et par andre barer som holdt åpent til at det er en som har ganske lange tradisjon, men han stengte for en måned siden cirka. En av gader, da kom du ned til Plaza Santo Domingo, hvor du har den gamle baren som heter La Salle. Og de har jo da servert coronodos. Ja, hvis du kan litt spansk, så vil du sikkert le litt av det ordet, navnet på retten, coronodos, i en årrekke. Og det så jo ut at den kom til å bli nedlagt, fordi at en gamle far som hadde drevet den,
siden han ble startet i... Jeg husker ikke årstallet, men altså det er sinnsvakt mange år siden. Det var tidlig på 70-tallet. Han er jo da gammel og hadde lyst til å pensjonere seg. Og sønnen så har jo jobbet der i en årrekke. Han så ikke noe fremtidig å drive bar, så han har begynt å ta utdannelse. Kjekke sønn forresten. Jeg håper at jeg ser noe mer til han, men etter at han slutter som bartender der og begynte å ta utdannelse, så har jeg ikke sett noe mer til han. For dette, du får ikke utdannelse i Merida, da må du vekk i byen, altså. Universitetet i Merida er en skandale, rett og slett. Det er så dårlig at det er helt utrolig. Nei, han har tatt til Madrid. Jeg så han for øvrig for ikke så veldig lenge siden da. Men altså, Barsala, det er jo en... Bare for seg, det er så høy kvalitet at det er... Mens det ligger litt langt vekk, så vi ikke der så ofte. Men skal ikke se vekk ifra at vi tar en tur innom i kveld og rett og slett spiser oss litt koronodos. Så får dere google hva det betyr da. Som det står... På menyen, retten heter ikke koronodos uten grunn. Det er altså et snitt av det aller beste svinekjøttet som finnes. Sånn som egentlig skulle vært brukt til å lage den aller beste skinken ut av. Men så er det noen som tar seg den friheten. Å bruke det kjøttet til å lage andre ting av. Som for eksempel Secreto Iberico, som også er egentlig skinkekjøtt. Men, nei, nå går kommentarfeltet mitt av her. Det er mindre enn 5% igjen. Kanskje jeg kan få på kommentarfeltet her på denne iPhone 7-en min, for det hadde jo vært litt synd å ikke fått med videre kommentarer. Jeg må i hvert fall slå strømmen der, for den går av nå. Så nå kan jeg ikke se hva dere mener akkurat nå, men jeg skal se om jeg kan klare å komme tilbake til det. Skal vi se, ikke der i alle fall, men... Sånn, ja, nå tror jeg, nå... Ja. Nå kan jeg ikke lese kommentarer på... På hashtag kaffebloggen lengre. For nå har jeg gått over til å se kommentarer på... Kaffebloggen sin YouTube-kanal i stedet for det at jeg gikk rett og slett tom for strøm. Men jeg vet ikke om jeg har gått tom for noe å snakke om, og jeg vet ikke hva vi har snakket om. Jeg har snakket en hel bråt. Ja. Får vel si takk til Cruz Campo for det. Nei, altså, ikke ærlig talt, ikke hadde jeg drukket 2,5 øl, så... Nei, det er ikke så mye engang. 1,5 øl! Så... Jeg tror ikke Cruz Campo har så mye fra eller til å si på. Nei, men husk det at... Selv om jeg ikke kan se det nå, så går det an å bruke hashtag krus, nei. Det går det an og også an å bruke hvis du skal inn på kanalen deres, nei. Hashtag kaffebloggen, det går det an å bruke. Nå kommer det en kommentar fra Knut. Jeg har drukket 2000 øl. Nei. Men ikke i dag, antar jeg. Jeg tror ikke det er Knut. Ikke i dag. Nei, men... Øl er jo vanvittig godt for helsen. Dere har jo sett den der
filmen som jeg har vist i kaffebloggen med. Sånn. Hurtig simultanoversetting var vel det som var på den siste, og jeg lurer på om vi skal ta oss og skikkelig simultanoversetten, men øl, det reduserer kolesterolnivået, det forebygger hjerte- og karsykdommer, det er bra for stort sett alle, alle neste, og ikke minst mot hikkeanfall. Sånn, nå kan jeg se, nå hikker jeg ikke lenger. Vet du hva til denne direkte sendingen fra kaffebloggen i dag var jo ment å slutte før Dagsrevyen, og nå er Dagsrevyen slutt for nesten en time siden. Klokka er 19.58. Ja, ja. Det blir sene nyheter på meg i dag, da. Men Ove, du som følger med, hva har de snakket om i Dagsrevyen i dag? De har snakket om Kristelig Folkeparti, og om det de har tenkt å true Norge med, antar jeg. Og så vil jeg også tro at de har snakket litt om denne kidnappingssaken. Men kanskje de aller mest har snakket om Kristelig Folkeparti. Jeg synes det er helt på trynet at en gjeng på 3% skal få lov å ha så mye å si om norsk politikk, altså. Jeg synes det er helt på trynet. Og så en ting jeg ikke liker med politikk i det hele tatt, at de driver jo å forandre hele livsforutsetningene våre. Altså, er det en ting vi er veldig avhengige av, så er det EØS-avtalen. Altså, ikke rør EØS-avtalen. Altså, en årsak til at jeg ikke kan bo på Filippinene, sånn som noen har ønsket at jeg skal gjøre, men det kan jeg aldri gjøre. Jeg kan dra på tur til Filippinene, men jeg kan aldri bo der. Det er på grunn av at du har ingen helseavtale. Dagbladet sender direkte live om 30 minutter, et eller annet. Jeg vet ikke helt hva det var, det gidder jeg ikke å se på. Men Dagbladet TV er veldig aktiv, så det er sikkert grunn til å følge med på de. Abonner på Dagbladet TV, og klikk på bjellen der, så får du mye interessant fra Dagbladet TV. Nei, men altså, hva var det jeg sa før Dagbladet avbrøt meg? Arve sier, kos dere videre. Ha en fin dag. Ja, du også, Arve. God tur hjem. Snakket vel om Dagsrevyen, ja, hva de har vist der og ikke vist der. Sikkert litt om Jensen-saken. De har jo, juryen har jo enda ikke kommet til noe kjennelse. Og for Jensen så er jo det bra, da. Det tyder jo på at juryen er veldig, veldig, veldig i tvil. Altså, hadde de trodd på påtalemyndighetene, så hadde de tatt 5 sekunder og sagt at Jensen er skyldig. Jeg tror jo at Jensen er skyldig, men jeg tror også på det rettsprinsippet om at det skal bevises. Så derfor så mener jeg at Jensen ikke kan bli funnet skyldig. Og de er, ja, jeg sjekker her nå. Nei, det er ikke noe nytt. De er fremdeles i tenkeboksen. De fortsetter i morgen på lørdag. Så hva som skjer der, det er jo ikke godt å si. Men det som er litt idiotisk med det hele, det er jo hele grunnlaget for den saken, da. Det er jo herre Enslinger som er grunnlaget for den saken. Herre Enslinger, vet du at han var jo en sånn ansatt for å bekjempe
Altså, i USA så var det ulovlig å drikke sprit. De hadde et spritmonopol. Og herre Jenslinger var ansatt som hovedmann for å bekjempe brudd på dette spritmonopolet. Men så tar jo Amerika til fornuft og finner ut at folk må få lov å drikke så mye de vil. I motsetning til Kristelig Folkeparti da, så tok Amerika til fornuft. Og så sier jo da herre Jenslinger til seg selv at jeg må jo ha en jobb videre. Så det han gjør, det er jo også kaste seg på et nytt emne. Noe som aldri har vært et aldri vært noe problem noe sted. Nei, han kastet seg på et forbud mot marihuana, mot THC, og uttaler seg temmelig rasistisk, må jeg si. Temmelig rasistisk. Men kanskje vi skal fortsette på det i neste direkte kaffeblokk. Jeg lurer på om vi skal ta den på mandag. Prøve det. Mandag klokka 18. Da kommer neste direkte kaffeblokk. Og nå skal jeg gi sånne 20 sekunder til å komme med innspill i kommentarfeltet på YouTube. Knut kom med en kommentar. Politikk, ja. Det heter ikke kidnapping. Nei, har jeg sagt det da? Kidnapping. Ja, ja, det er mye rart hun går an å si hvis du... Altså, jeg har jo sagt det, Knut, at jeg er ekspert på forsnakkelser. Kos dere videre, ha en fin helg, sier Arve. Jeg må jo bare si takk det samme til deg, Arve. Du må ha en riktig fin kveld. Ja, jeg kan jo bare informere om at på den kanalen som heter ETV-bloggen, der blir det nå klokka 22 lokale helter. Det er et gammelt ETV-program. Det er lokale helter med Fisherman i studio. Det kommer klokka 22 på ETV-bloggen. Og da kanskje jeg ser at det er noe mer å kommentere her. Så da vil jeg bare si skål og takk for i kveld. Det har vært litt sånn varierende mengder med seere her, da, men samme det deg, Knut. Takk for at du er en venn, Knut. Helt på tampen så må jeg bare få lov å si det at når du flyttet til staten, så følte jeg akkurat så det var en sånn... Jeg fikk en sånn... Akkurat samme sorgreaksjonen så når noen dør. Jeg savnet deg så mye. Du var jo flinke du da, og sendte meg bilder. Jeg var ikke like flinke til å svare tilbake. Jeg har fremdeles de bildene dine... Nei, altså, jeg må si jeg savner deg, Knut. Jeg gjør det. Du er en av mine aller, aller beste venner. Selv om du er det litt på avstand nå. Jeg savner deg. Men det var altså en litt sånn personlig avslutning av denne streamen. Det må jo være lov det også, da. Nei, Knut, han er så utrolig kul. Jeg vil nesten anbefale å abonnere på han på YouTube.
Nei, takk, Knut. Og takk til alle andre. Nå ble jeg veldig sånn sentimentale her. Jeg har nesten lyst til å grine litt nå, men det var jo det jeg fikk lyst til når Knut flyttet. Og da, jeg begynte å grine litt. Og nei, Knut, du er en av de kjekkeste menneskene jeg vet om, rett og slett. Ikke det at jeg skal vurdere folk opp mot hverandre. Det er mange kjekke mennesker. Men Knut, du er en av de jeg har kjent lengst. Du og Ove. Husker du første gang jeg traff deg? Det gjør jeg. Jeg vet ikke om jeg skal si så mye om det nå, men jeg var reklamebud. Jeg hadde snakket med Radio Koma på Våg igjen, og det var ikke det, men jeg var reklamebud. Jeg gikk og delte ut reklame på byen. Og så var det en som åpnet døren. Jeg hadde alldeles ikke lyst på noe reklame. Og jeg ser jo en flott unge, jeg må jo si, helt naken mann som står der og sier at han ikke har lyst på reklame. Da bare forklarer jeg, ja, men da sitter en lapp på postkassen. Jeg legger ikke reklame i postkassen, det er folk som ikke har lyst på reklame. Jeg tror nok Knut trodde at den kanten på altanen var litt høyere, men jeg så første gangen jeg så Knut, så var han faktisk naken. Jo da. Så gikk jeg hjem da. Tok jeg våken. Koma det, Falk. Ja, svarte Koma, sier han. Om du nettopp hadde besøk av et reklamebud? Ja, sier han. Ja, det var meg. Ja, sånn. Ja, så snakket vi sånn, ble enig om at jeg skulle komme bort en tur med en gang da, for dette, det var ikke så sent på kvelden. Så da traff jeg Knut første gang, sånn person to person, og vi bare rett og slett, altså, vi connecta så fullstendig, altså, meg og Knut, vi passer så godt sammen, så ender at det er nesten litt tragisk at vi er så adskilte. I en drømmeverden så vil jeg si at da hadde meg og Knut, Ove og Sigurd, ikke bodd i samme hus, ikke noen kollektiv, nei, men vi bodde innenfor en sånn fornuftig område, så vi kunne besøkt hverandre jevnlig, holdt gode kontakter, og ikke bare lagt det hele via internett og YouTube. Og nei, nå ble jeg litt sentimental og muligens useriøs. Men nei, Knut, jeg savner deg. Og vi kommer alltid til å være venner. Skål, Knut. Nei, men Dagsrevyen er jo godt og vel over. Jeg må gå og se den. Jeg må jo holde meg oppdatert om det som skjer her i verden. Så da vil jeg bare ønske velkommen til en kaffeblogg i morgen klokka 17. Jeg vet ikke hvor lang den blir. Det aner jeg ikke på forhånd. Selv har jeg ikke lagt et eneste innslag, men jeg håper jo på innslaget fra de faste leverandørene, holdt jeg på å si, og det kunne vært kjekt med innslaget fra noen andre også. Jeg har jo så mange ganger forklart hvordan du gjør det for å sende innslag til kaffebloggen, så jeg vet ikke om jeg gidder gjenta det nå. Men hvis du lurer på det, så bare skriv i kommentarfeltet på hvilken som helst av mine videoer på kaffebloggen. Jeg lurer på hvordan jeg kan sende deg innslag.
så skal jeg for all del svare på det. Men da tror jeg at jeg vil gå og oppdatere meg på de siste nyhetene om det der forbannet Kristelig Folkeparti og den der. En annen ting jeg lurer litt på, det er den Trump-greiene, den shit-tangen. Det kunne vært interessant hvis Knut kunne fortalt litt om hvordan det egentlig virker. Altså, det er jo pur egoisme, altså. Hvis du ikke gjør sånn som jeg vil, så skal du gjøre livet jævlig for deg. Det er jo det Trump i utgangspunktet sier til alle amerikanere. Og nå, altså de stakkerne som ikke får lønn å si da, altså han oppfordrer de til å ta opp forbrukslån. Forbrukslån, vet dere hvor mange prosent renter det er på forbrukslån? Skal vi se, Knut skrev en masse kommentarer her, skal vi se. Ja. Trump verker ikke, er vel egentlig oppsummeringen av Knuts kommentarer. Nei, vi er enige der. Trump verker ikke. Men nå er jeg altså til og med lav på batteri på iPhone 7-en min. Så nå må jeg bare slutte. Det er vist litt igjen på den iPhone 6-en, den imponerer. Sendte jeg for mye det nå 136 minutter og 53 sekunder. Noen stopp uten brudd. Det er jo helt utrolig. Ja, takk for i kveld, Knut. Takk for i kveld, Ove. Takk for i kveld, Arve, som visst måtte gå for en liten stund siden. Takk for alle som har sett på. Og så, fredagen var, hvis ikke den store sendedagen for kaffebloggen direkte, selv om det har vært litt kjekt i dag også. Hadde ikke vært kjekt, så hadde jeg ikke holdt ut så lenge, for å si det sånn. Jeg prøver igjen på mandag. Mandag og onsdag. I hvert fall mandag. Onsdagen fungerte greit. Søndagen har jeg ikke noe tro på, for da har folk opptatt med familieselskap og sånt noe. Nei, neste direkte sending blir mandag klokka 18. Men det blir jo kaffeblogg i morgen klokka 17, antar jeg. Jeg vet ikke hva innslag jeg får. Knut skrev et eller annet om at han holdt på med et innslag, tror jeg. Jeg kan ikke se det nå, for det er så langt tilbake i teksten. Ove sender jo været så vanlig, så det kan jo være at det blir bare en vær-kaffeblogg, eller det kan være at det blir en veldig inspirert kaffeblogg. Du vet aldri hva som skjer i kaffebloggen, men velkommen tilbake i morgen klokka 17. Og da vil jeg bare ønske dere alle sammen en riktig, riktig, riktig god fredagskveld, og takk for at dere har sett på kaffebloggen direkte. Og nå kom det en kommentar som jeg skal se hva var før jeg snytter. Ja, Arve sier, i hvert fall ikke legg kaffebloggen ned, kjør på som før. Ja, jeg har tenkt å prøve å gjøre det bedre, Arve. Jeg har tenkt å prøve å få til, altså nå står det en iPhone der. Jeg har tenkt å lage til et studio inne i rommet med siden av. Så nei, jeg har tenkt å prøve å få kaffebloggen til å bli bedre, men jeg skal i hvert fall i det minste kjøre på som før. Så kaffebloggen er tilbake i morgen klokka 15, vi får se hvor lang den blir. Neste direkte sending, altså mandag klokka 18, men så mer eller mindre så kan du gå ut ifra at det blir en kaffeblogg hver eneste dag klokka 17. Han kan av og til bli veldig, veldig kort, men det skal bli en kaffeblogg hver dag klokka 17. Og så neste direkte sending her fra kaffebloggen blir mandag klokka 18. Men da snakkes vi vel i morgen.
indirekte chatten på søndagens kaffeblogg. Hva var det nå Arbe skrev? Skal vi se... Nei, selvfølgelig kan du ikke love å være med, Arbe. Men det er kjekt når du kan. Det er kjekt når du kan. Nei, altså, ingen skal føle seg forpliktet å se på. Det er ikke det. Bare akkurat i dag så følte jeg at selv om det vi har snakket om, og at de seerne har sett på det kjekke, så kunne seertallet vært litt høyere. På onsdag var det jo riktig bra. Da var vi jo oppe i 12 seere på det meste. Så, nei, ha en fin kveld, både Arve og Knut og alle andre. Og så snakkes vi til en sånn premiere i morgen klokka 17. Og live på mandag klokka 18. Og så var det dette her med å avslutte her da. Det er jo litt av en prosedyre med denne beta-versjonen. Skal vi se... I can't wait, sier... Jo, ha en god kveld, Knut. I can't wait. Skal vi se... Du får meg da ikke treffe knappen. Jeg skal jo trykke på den knappen som stopper sendingen. Og så må jeg vente til det kommer opp en beskjed, for dette det tar veldig, veldig lang tid. Men nå kommer det snart opp en tekst som spør om at jeg vil stoppe strømmingen. Da kommer den opp, og jeg er sikker. Så holdt på å si med tomt øyeglass, så vil jeg bare si skål, og takk til alle som så på. Og velkommen tilbake til kaffe i bloggen i morgen klokka 17, og direkte sending på mandag klokka 18. Skulle ikke dette stoppet her nå da? Forvirrende dette. Nei, ha en riktig god kveld. Nå skal jeg se om jeg ikke får stoppet dette.